Dr. Scott reiser ut I verden for å finne sannheten. Fritt for å sitte på den stolen, for det så utrolig kult ut. Ja, nå vi på Nevlunghavn. Jeg har nå slengbukser, hippiebluse og pilotbriller I et forsøk på å se ut som en som kunne ha levd I 1970. Det helt perfekt, det faktisk. Fedrenes løgner. Fedrenes løgner jo en bok om livet, døden, evigheten, solnedganger, horisonter, altså disse litt store spørsmålene. Jeg har jo skrevet krim hittil, og Fedrenes løgner ikke en krim, det en vanlig roman. Så for meg blir det veldig spennende å se hvordan denne boken blir mottatt av leserne mine. Målkalt, men alt for kunsten og Petter.